Det er en ny dag på norsk YouTube, og jeg ser virkelig, virkelig frem til å se skikkelig, skikkelig kvalitetsinnhold. Nei, vent nå litt her. Ok, hva er det her for noe? Kjære YouTubere. Kjære YouTubere der ute. Kjære YouTubere. Fy faen, du vet at det går til å bli bra når introen din er så jævlig klein. Jeg vil snakke til dere nå som en seer. Ok, merk dere det her. I dag snakker Benjamin Spiller til oss som en seer. Jeg setter pris på det meste av content som kommer ut på YouTube. Jeg respekterer hva dere lager, men jeg respekterer ikke når det eneste dere gjør er å hate på hverandre. Ok, han snakker nå direkte til norske YouTubere og sier at jeg respekterer ikke når det eneste dere gjør er å hate på hverandre. Og nei, Dakar. Ikke hate på hverandre, norske YouTubere, men venn og litt her, jeg skal bare komme med en liten rettelse. Hat innenfor norsk YouTube, det eksisterer ikke. Ikke blant YouTuberne i hvert fall. Ja, selvfølgelig, du ser alle de der 12-åringene som sitter og hater på hverandre, og selvfølgelig hater på content-creatorne i kommentarfeltet. Men, altså, jeg er rimelig sikker på hva du prøver å... hva du prøver å referere til her, liksom. Med at, ok, at det her er snakk om voldelig Ole, det her er snakk om Christ, det her er snakk om en del av den dramaen som har vært da de siste... siste ukene på norsk YouTube. Og jeg vil bare poengtere det. Det har vært kritikk, ikke hat. Kritikk, ikke hat. Jeg skjønner at dere kan være irritert på hverandre. Jeg skjønner dere kan mislike hverandre, eller mislike det en person gjorde. Men ingen av de greiene her har handlet om at folk har mislikt hverandre som personer. Det har vært folk som har kålet hverandre ut, eller hovedsakelig Ole da, for eksempel, da, har kålet ut, ok, at Christ så det, for å være en løgner, ok? Men det er relatert til contentet han lager. Det er kritikk av det han skaper, ikke kritikk av Christ som person. Men det jeg heller da vil dere skal gjøre, snakk med hverandre. Vær så snill. Oh my god. Nei! Åh, oh god, vær still da. Det her ble jævlig mye å montere. Snakke med hverandre. Ok, det er tydeligvis litt vanskelig for Benjamin her å skjønne hvordan ting fungerer. Det har så nemlig skikkelig at, okay, at du snakker ikke med folk om sånne ting. Men selvfølgelig, Benjamin hadde sikkert satt veldig stor pris på om Kattegrip hadde kommet og kun snakket med han om at han hacka i Pixelmon, i stedet for å lage en video om det. Man lager en video om det fordi allmennheten skal få vite det. Det er ikke sånn, altså... Man slipper alt for billig unna, hvis man bare gjør som sier Christ da, eller Benjamin for den saks skyld, at man kan hacke eller lyve på kanalen sin. Og deretter så skal den personen som finner ut bare ta en snakk. Vi tar en snakk, vi snakker om det. Å, Benjamin, slutt å hacke, ikke gjør det mer. Vet du hva, jeg vedder faen meg 100 kroner ass på at både Christ og Benjamin, Benjamin hadde garantert ikke sluttet å hacke, hadde ikke vært for at han ble callet på den måten han gjorde det. Og Christ, altså, vi vet ikke om Christ kommer til å fortsette. Fortsette å lyve eller ikke da, det får vi se da. Men time will tell. Og det er liksom bare, poenget her er at det går ikke an å bare snakke med folk på den måten her. Det er viktig at folk får med seg liksom hva deres idol egentlig holder på med da. Egentlig har jeg lyst til å kåle ut mange i denne videoen her og si det du gjorde var feil. Ok. Babu, moralpolitiet er på plass. Benjamin Spiller skal komme og fortelle deg det du gjorde i denne videoen der, det var feil. Det er mange YouTuber tydeligvis som gjør ting som er feil etter Benjamin sin mening. Og selvfølgelig, det er jo... smell jo fra rett kjeft, for å si det sånn. Men jeg vil holde kjeft. Men det eneste YouTube-navnet jeg har lyst til å si her er Mino Nord. Respekt for at du gjorde det først. Vent litt her. Mino Nord? Hva er det her for noe? Ok, la oss ta en titt på hva det her er for noe. Ganske voldsomme anklager å komme med. Og det er egentlig ikke en anklage fra meg. Sånn, jeg, helt ærlig, respekterer hustlen. Jeg synes det er dritmorsomt. Men det er sånn man gjør feil. Og det tror jeg er viktig at man husker på da, at alle gjør feil. Når man holder på med YouTube, så gjør man ting som man angrer på i ettertid. Og i det hele tatt... det skjer liksom, det går bra, det er ingen som dør av dette her. Ok, det her er bra, det her er bra. Her kommer Benjamin Spiller, ok, rett her har vi Mino Nord. Mino Nord tar mer eller mindre, og han sier straight ut, jeg respekterer det Benjamin gjorde. Altså, hvis Mino Nord hadde fått med seg, for hvor mye hate for eksempel, si Kattegrip da, fikk for å bare si ifra til sin følgebase om at Benjamin Spiller hacker i Pixelmon.
Hvis min mor har fått med seg det, så tror jeg han hadde endret helt syn på det. Fordi, vet du hva, det fikk ganske store konsekvenser for Kattegrupp. Kattegrupp er en av de eneste youtuberne i hele Norge ingen kan si noe dritt om. En av de mest genuine personene man kan komme borti innenfor norsk YouTube, liksom. Han fikk hate. Han er ikke vant til hate engang. Han vet ikke hva hate er for noe, fordi sånne mennesker som han får ikke hate. Men jo da, Benjamin Spiller klarte å sørge for at han fikk hate. Og hva er det som skjer da? Ok, rett. Min og Nord lager en sånn liksom rant-video, eller mer eller mindre en video hvor han sitter og har en liten kosesnakk og sier at det er ikke noe galt med noen her i verden. Ingen er perfekte. Jeg respekterer deg da, Benjamin. Det er litt kult at du holder på med sanne ting. Og selvfølgelig, da kommer Benjamin Spiller og bare kaster seg på og bare «Å, ja, respekt til deg, Min og Nord, som tar og forsvarer meg! Å, tusen takk! Det er så hyggelig av deg!» Og så bringer han frem den ene kanalen, som for det første ikke har... altså, jeg har hørt det. Både... Hvis vi skal ta en liten titt da, på kommentarfeltet her. For eksempel fra den andre videoen Min og Nord også lastet opp, rundt drama mellom Voldelig Ole og... Og Cry så det. Gjett hvem man finner i kommentarfeltet. Det er Cry så det. Cry så det kom jo selvfølgelig da, ikke sant? Og bare, ah, Mino, tusen takk! Tusen takk for at du forsvarer meg! Åh, jeg trengte litt hjelp. Tusen takk! Jeg vet at jeg er en løgner, men du klarte å få det fremstilt på en sånn skikkelig fin måte som gjør at alle de 12 år gamle fansene mine liksom ikke ser på meg som en løgner da. Åh, tusen takk! Og jeg har tydeligvis blitt en sånn her samlingsplass. Min og Nord. Min og Nord er the defender of all fucked up YouTubers, liksom. Og selvfølgelig så kommer jo Benjamin Spiller da, og så kaster jeg på den greia der. Og bruker han som eksempel? Excuse me? Min og Nord, respekt for at du gjorde det først. Jeg føler nesten det er du som har eneretten på å roaste YouTubere. Ok, ja, Min og Nord har eneretten på å roaste YouTubere. Ta og se gjennom de videoene hvor han liksom roaster folk. Altså, det er ikke ett stygt ord slengt i noen av deres retning. Og hvis det er én ting både Benjamin Spiller og Christ Hode trenger, så er det er stygge ord, altså. Nå sier jo ikke jeg selvfølgelig at dere må gå og hate på deres kanal, da, men altså, jeg kan ikke kontrollere dere. Men poenget mitt da, ikke sant? Hva faen, det er ikke roasting engang. Det er fordi du vet, og har alltid bare fakta på bordet. Altså, ja, og det her er poenget mitt igjen, ikke sant? Roasting, det handler ikke bare om fakta på bordet. Det her handler om å si anta ting. Jeg skal da bruke et veldig enkelt eksempel nå. For et par dager siden så lastet jeg opp en video hvor jeg lagde en sånn oppfølgingssak på det som skjedde mellom Christ HD og Voldelig Ole. Der antok jeg at Nordic Screens var de som sto bak at Ole endte opp med å måtte ta ned call-out-videoen sin av Christ HD. Og gjett hva, det stemte, ikke sant? Hvis veldig mange ting tyder på noe, så burde det absolutt være mulig å ta det opp, selvfølgelig. Man burde da si at det her er en teori, det her er noe jeg tror, jeg er ikke helt sikker. Og selvfølgelig, det gjorde jeg. Men det å skulle drive og gå så jævlig varsomt at man må ha all fakta på bordet før man liksom tør å call ut folk. Vet du hva? Det kommer til å gjøre at, ja, si, Benjamin Spiller da. Hvor mye fakta er det man må ha for å bevise at en person hacker? Det er ikke lite. Det er absolutt mye. Og likevel så var det dritviktig at han ble callet ut. Det samme skjer med Christ HD. Helt faktisk umulig å bevise at han lyver. Men selvfølgelig alle ting peker mot at han lyver. Og da er det veldig, veldig viktig at okay, da tar man og caller ut. Man slår ned på det med en gang. Og Voldelig Ole, hva var det han gjorde? Jo, ok, rett. Han kom med en teori om at Christ HD, han lyver for oss for seere. Og ja, det, jeg skal love dere, det stemte. Det stemte 110 fuckings prosent. Fordi det er mange YouTuber der ute som ikke har det. Hvem da? Hvem er det som ikke har det? Jeg kommer ikke på ett navn som ikke har liksom fakta på bordet. Ok, rett. Kreds til Min og Nord. Greit, han har fakta på bordet i hvert fall. Han tror varsomt. Voldelig Ole. Han hadde fakta på bordet. Men han hadde også en teori. Og en teori kan man koble til fakta. Og vi vil ikke se det her. Men hør du det her, vi vil ikke se det her. Hvem er vi? Dere er ikke sånne content makers som lager den type content. Eller en av dere er det, men ja. Dere er ikke de folka vi vil se lage den type content som det her. Vi vil se dere lage underholdning. Vi vil le. Vi vil...
smile, vi vil gråte. Altså, den ironiske delen med hele det opplegget her er det at, okay, at han vil smile, han vil le, men så lager han content som alle cringere. Men vi vil gjøre det sammen med deg. Vi vil ikke hate. Vi vil ikke hate. Det er en av de få tingene vi kommer på YouTube for å la være. Nei, of course, vi vil ikke hate, men vi vil vite om norske YouTubere, eller idolene våre da, for den saks skyld, holder på med sketchy greier. Vi har lyst til å vite. Hacker de? Lyver de? Holder de på med sånne fucked up ting? Vi, altså jeg mener seriøst at alle som ser på norsk YouTube, alle som subber på ulike norske YouTubere, burde ha rett til å vite sånne ting. De burde vite om den personen de sitter og bruker flere timer på i løpet av ukene som går. Om det er ærlige og redelige mennesker, eller om det er fucked up mennesker som altså, kun gjør det for the money, liksom. Eller altså, du har en liten prosentdel av mennesker som vil hate, men fortsatt, vi vil generelt ikke hate. Si ut dine meninger. Ja, vær så snill. Men da har du en stor, eller ikke stor intro, men da har du en intro i hvert fall, som informerer 100% mine meninger. Vær sånn, ikke send noe hat til personen. Ja, personen kan ha gjort noe feil, men fortsatt, vi bryr oss ikke om det. Vi vil ikke at det her skal skje, fordi vi merker den personlige effekten den har på den YouTuberen. Vi merker at han YouTuberen blir mer depressiv rundt den perioden her. Vi merker at han blir trist, og vi liker det ikke. Ja, ok, men altså, det er jo helt riktig. Det er kjempebra der. Ok, YouTuber blir callet ut for å gjøre noe uærlig. Han gjør noe fakta opp, liksom. Og så blir han lei seg når han får hatt. Ja, det er meningen, det. Det er sånn du lærer. Det kalles en konsekvens. Og konsekvenser, det skal du ta inn på deg, ikke sant? Det skal du lære av. Og hvis du blir litt deprimert da, av at du har fått en konsekvens for at du har fucka opp, da er det dumt for deg. Jeg vil kunne gå på YouTube og forsørge meg om at neste gang jeg ser en video, så skal jeg smile og le. Jeg vil ikke gråte eller være sinna. Få mistillit og ikke vite hvem jeg skal stole på. Men det her er akkurat... Ah, hvordan kan du si det her? Hvordan kan du seriøst si det her? Altså, ok. Jeg har ikke lyst til å gå inn på... Eller når jeg går inn på norske YouTube-videoer, så har jeg lyst til å liksom kunne vite hva jeg kommer til, da. Jeg har lyst til å kunne stole på den jeg ser på. Men... Hvem er den ene personen man ikke kan stole på? Ikke engang når det kommer til fuckings gameplay. Den personen her kan man ikke stole på når det kommer til å spille Pixelmon engang. Til og med det er fake. Jo, det er Benjamin her. Her er ansiktet hans. Det er en person som hacker i et spill for å få høyere visningstall. Kunne tilpasse gameplay sitt til clickbait-thumbnailen sin. Og det her er det mest hyklerske greiene jeg noensinne har hørt. Vær så snill, alle YouTubere der ute, kan vi slutte? Vær snill. Hilsen en kjær seer. Rettelse, hilsen en kjær seer. Hilsen en hacker som er veldig, veldig redd for å tydeligvis bli callet ut på de feilene han gjør. Det her er en video jeg følte jeg måtte lage. Jeg måtte lage en responsvideo på den dritten her. Fordi en så hyklersk video tror jeg aldri har sett, i hvert fall innenfor norsk YouTube. Han sitter her og rett etter at han har vært utsatt for å bli callet ut, etter at folk har tatt tak i at han har vært uærlig og uredelig, så lager han den videoen her. Hvor han liksom snakker som en seer. Hvor han liksom er den personen som ønsker at det her skal ta slutt. Det her hadde vært greit. Ok, hvis si Voldelig Ole hadde laget en sånn video som det her. Hvis Kattegrip hadde laget en video som det her. Hvis Truls hadde laget en video som det her. Men det her er den samme personen som sitter der og lusker under bordet og holder på med fucked up ting. Hacker i Pixelmon, og det liksom... Og så kommer du med den videoen her. Det er veldig, veldig tydelig at det er noen som er redde for å bli call-up mer. Det er noen som har lyst til å bare... Ok, nå starter det sånne call-up-videoer. Vi må passe på at det her ikke tar seg opp. Fordi, hvem er i farezonen? Jo, selvfølgelig, Benjamin Spiller er i farezonen. Altså, det her konkluderer egentlig for det meste hele den videoen her, hvor jeg har sagt mye mening om den videoen her, og de uttegnene som har kommet ut. Men jeg har litt mer jeg har lyst til å snakke om. Og da kommer vi tilbake på den der teoridelen. Fordi etter at jeg lagde de to andre videoene mine, som jeg lastet opp tidligere denne uke her, eller forrige uke ble vel, så fikk jeg litt sånn ulik informasjon og... Ja...
fikk høre litt av, og det er Benjamin Spiller vi snakker om nå altså. Og jeg vil bare ta og vise frem Social Bladen til Benjamin Spiller. Det her er en oversikt over hans visningstall og hans månedlige subscribers. Og jeg vil bare påpeke det at Henrik, som er en av hovedpartnerne til Truls liksom. Truls som har 60 000 subs. Har ikke engang vokst så fort som det er. Jeg bare kaster ut. Bare sier det. Litt sånn under the table, hvis dere skjønner hva jeg mener. De tallene her kan jeg bare fort si at de gir ikke noe mening. Og vi vet jo at Benjamin Spiller er... han er villig til å jukse for å få flere seere. Akkurat nå så har han kun juksa, så vidt vi vet, i et spill for å få flere seere. Men selvfølgelig, det er jo lett å jukse rundt MSR-tallet også. Tusen takk for meg, så snakkes vi i neste video av Veien jeg lager.